Det er altså tirsdag, nei, det er onsdag. Er det 15. eller 16.? Det må være 15. Det er 15. ja. Og det er dårlig vær. Det er grå himmel. Og til og med en regndråpe og to i luften. Så dette er ikke noe særlig. Ikke det som vi liker, da. Som vi liker sol. Liker ikke regn. Regn er det nok av i Stavanger. Vi trenger ikke det i Spania. Vi trenger ikke regn i Spania. Vi kommer fra Vestlandet. Vi har fått nok regn. Så alle som kommer fra Vestlandet har fått mer enn nok regn for hele livet. Bare i løpet av, ja, skal man si 20 minutter. 20 minutter i Norge, eller 20 minutter på Vestlandet, er nok regn for et helt liv. Selvfølgelig er det overdrevet. Alle skjønner jo det, da, men... Åh! Det er så dårlig vær i Norge. Og så sånn... Når vi som er værflyktninger, da, kommer til Spania, hvor det skulle vært bra vær hele veien, og så opplever vi sånn som dette, så blir vi litt sånn... litt mer deprimerte. For det bør ikke være sånn her, altså. Her skal det være fint vær. Normalen er at det skal være fint vær. Rett foran oss nå, så kan du se San Lazaro-akvadukten. Den er ikke så voldsomt gammel. Du ser her. Rett foran nå, så er det tre pilarer av den opprinnelige romerske San Lazaro-akvedukten. Men bare tre. Mens denne her nyere San Lazaro-akvedukten, den er jo noen år denne også, men den er jo ikke i nærheten av å være like. Sånn historisk sett. Hvordan skal man kjøre gjennom hålet, da? Det står en mann og flere hålet, men han kom seg noe vekk i kua. Heldigvis. De er for å komme seg gjennom. I Spania er det litt praktiske. Norge hadde det aldri blitt klart. Jeg tror de hører en sånn gammel lapp. Han skal jo leve opp, da. Det er kaldt. Det er 14 grader nå, tror jeg. Og det føles så ekstremt kaldt. Det er 14 grader. Rett foran så er det da han er grusomme bygget til politiet. Virkelig et grusomt bygget. På venstre side av den så ligger det et gatekjøkken som serverer både hele kalkuner og hele fattepriser. Det er ikke akkurat sånn gatekjøkken etter noen norsk normal standard, men kaller de noe annet med gatekjøkken, men det er også egentlig helt feil. Det er bare litt mye trafikk. Så, ja. Men nå er den over. Nå er den over. Vi ser med lokalene til CBS Center. Hva nå?
for vi har lokaler i Merida. Det er ikke litt interessant å gjøre da. Så sykler vi litt rundt den, men det får bli senere en gang. Nei, nå må jeg handle litt vann, melk. Så tar vi det sånn. Thank you.
Ah, okay, okay. Necesito un mate. Ja, da glemte jeg å stoppe kamera. Det var jo liten tappe. Det er så stress, og så klipper det vekk. Så det ble jo vel lastet opp det også. Men det var jo ikke helt meningen. Ha en fin dag videre.